Ja, det grått og trist i Stavanger i dag, og det relativt kjøligt, så det uttrykt for nedbør, og da det uttrykt for sludd. Åh, det trist at en søndag skal bli utlagt på den måten. Ha en riktig god søndag i Stavanger, hvis du kan. Hold deg langt vekk fra bedehusene. Der det ikke noe liv. Riktig god søndag. If you don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det hedenskap, hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten å vesen det.